fordi han forstyrret verdensbalansen. Hvis han levde da, ville han trolig bli kalt en radikal revolusjonær. En avskyrmann. En tål med siden på samfunnet. La oss gå tilbake I tid. 2000 år tilbake I tida, til den herlige søndagsmorgen. Da denne mannen rette den gaten I Jerusalem, og mens jeg gjorde det, fulgte det en stor menneskemengde etter ham. Det hyggelig å se! Thank you.
selskaper og sitter fremst I synagogene, og vil gjerne at folk skal hilse på torget og kalle dem rabbi. Dere skal ikke la dere ta rabbi, for det en som lærer for dere, og dere alle søsken. Og kall ikke noen her på noen far, for dere har bare en far, han som I himmelen. Læreren min kaller dere for veiledere, for dere skal bare ha en veileder, Kristus. Den som størst blant dere skal være andres tjener. Thank you.
seg. Dette deres eget verk, men det er dere i vår ene. Derfor sier jeg dere. Guds rike skal bli tatt fra dere, og gi til folk som bærer deres frukter. Men den som faller mot denne steinen skal skade seg. Men den som steinen faller på skal bli knust. Da overpresten og fariseerne hørte disse lidelsene, skjønte de at det var retta til. Thank you.
Thank you.